kommer en bil här. Porsche. Det är ett bil uppe här och sånt. Porsche-video då. Nu ska vi på Sjönbaken med Cedric. Till SAS. Jeg heter Fredrik, men dere får se mer av han i morgen, fordi at jeg kom hit når det stengte, liksom. Vi kjørte, du ser der, nede på der, der hørte vi, akkurat der. Og Fredrik mistet handsken sin her nede et sted. Men jeg vet ikke hvor det var, men det var det her et sted, og det er her hvor det går. Og den her er ikke åpen nå, så vi kjørte på den oppe her, og vi er forferdelig. Fullt av is, fullt av steiner, akkurat der, der borte var det full steiner. Her skjønte jeg borte, det var jævlig mye steiner, og det var forferdelig. Vi kjørte her for etter handgang, men den er borte vekk. Nå skal vi stå sånn her, ja. Vi får noen ned. Trekk den ned. Jo, vent da. Nå vet du. Få en sånn der beskyttelse. Vi ser det her, kult. Den er nede, og hvis vi går opp, så bør jeg sånn. Igjen. Det er en sånn dritbeskyttelse på en måte. Dritkult. Nå har da det her fått stor heis, det er jævlig fett. Vi kan ikke bare se et annet sted. Det er veldig stille. Det er egentlig ganske stille, egentlig. Så går den ganske fort. Veldig fint, synes jeg. Se her. Se hvor fint det er, da. Alt er dritt fint.